Vi er klare for Bollemusa fra Sørfold. Der er vi i gang med Bollemusa, og der kommer ostebitene. Oi, oi, oi. Det ble en omvendt bollemus. Og klokka har passert 11, og 12,7 på Bollemusa. 12,7 var tiden. Ei søt lita bollemus fra nord med tre gærne jenter om bord. Her er Nils fra kolleger på senteret. Vi vet jo at dere har vært spente. Og publikum lar dere sjarmere, for disse jentene er fulle av engasjement og glede. Det kan man si.